Men det er jo helt klart at alle mener at de kan tolke Bibelen akkurat sånn som de vil. Så hvorfor skal vi I Primavera være noe dårligere? Så mine damer og herrer, for første og eneste gang I historien, her Primaveras egen, den største julefortellingen! Det skjedde I de dager. Da fjernsyn, PC og telefoner enda ikke eksisterte. Og engler derfor stakk innom jorden, stadig fortalte gode historier. I Betlehem ventet lille Esther på at hennes mor, som var blitt gravid under uklare omstendigheter, Esther, skulle føde et lite barn. Med ett sto en herrens engel foran henne. Han sto der med skinnende hvit trompet, og den var høyt hevet. Esther hadde aldri sett en engel før. Hun syntes han lignet litt på bakeren som pleide å ta henne med ned I kjelleren. Men han hadde ikke på langt der så fin trompet. Bakeren hadde jo bare skinnfløyte. Engelen sa til henne, «Frykt ikke, Esther! Jeg kommer med bud om at du har fått en bror som kommer til å ligge både deg og resten av verden til byrde I utrolig mange år fremover. Løp hjem, Esther, og du vil finne lille Jesuten svøpt I esels matboks.» Esther skyndte seg inn og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå I krypen. Maria lot henne få holde barnet, da døren plutselig ble slått opp, og inn kom tre menn med sett topphatter. «Hvem så dere?» spurte Josef. «Vi George, Donald og Colin. De tre vise menn. Vi her for å beskytte gullungen mot de som ikke har den rette tro.» De tok barnet fra Esther og dyttet henne til side. «Hun må aldri igjen komme I nærheten av Jesuten», sa George, Donald og Colin, og overøste den lille broren med røkelse. Senere, da nordstjernen lyste over Getsemane, og Jesuten hadde fylt 5 år, kom de tre vise menn til Esther og sa at fra nå av måtte hun sove I stallen. Jesuten trengte rommet hennes til alle gaven han hadde fått. For ikke å snakke om ego, som nå hadde blitt så stort at folk bare kalte ham for Obelix av Judea. Han var blitt godt vant til gull, røkelse og myrra. For ikke å snakke om herlige retter, brakte de ham på gullfat fra fiskere og gjetere som ønsket å opphøye ham. Stjernene på himmelen kan ikke gi varme til alle, og I den iskalde stallen krøp Esther sammen I en krok. Den spede skikkelsen skalva kulde. Og hadde det ikke vært fordi hun lå inntil den trofaste hunden, Spongo, ville nettene vært grusomme for henne. Men varme netter alene metter hverken mennesker eller dyr. Og en dag Jesuten hadde forlatt bordet etter å ha strødd om seg med halvspiste lammelår og grillede svimenribber, klarte ikke Spongo å motstå fristelsen. Han listet seg inn og stjal Jesutens halvspiste orientalske gryte. Da de tre vise menn fikk høre om dette, visste de ingen pardon. Og den siste varmen Esther fikk fra Spongo, var fra spadetakene da hun begravet sin eneste venn. Men på samme måte som en stjerne kan slutte å lyse, kan et hat begynne å brenne. Og en natt kom en mann fra Hebron til Betlehem. Han leide på et esel. Ja, det skal være et esel. Og de møtte sykely for natten, og de fant frem til Esters stall. Eseldriveren så at Esther var både kald og sulten, så han tok frem et brød og et teppe. Og for første gang I sitt liv mottok Esther en gave. «Hvem du?» spurte Esther. «Mitt navn Yasir, og jeg kommer fra Palestina.»
Men si meg, hvem skylden for din ulykke? Selv de fattigste deler sin skjebne med gårdens hunder. Da Yasir fikk høre om Esters urettferdighet, ble han fylt av harme. Og straks foreslo han å sende bud på sin venn Osama. Ester, Yasir og Osama ble gode venner, og tilbrakte mange år sammen. Men først da stjernene langt ned på himmelen seilte rundt Nordstjernen, var tiden inne for å ta hevn. Jesuten hadde bedt 12 av sine venner på lutefiskelag. Og som vanlig var det de 3 vise menn som hadde cateringen. Dette visste Ester, Yasir og Osama, og i et ubevoktet øyeblikk helte de gift i akevitten. Ja, de 3 vise menn hadde skjenket i de 12 glassene og kommet frem til Jesuten, stod plutselig en engel foran dem. Han sa, Jesuten skal ikke ha akevitt. Han lider av en kraftig karveallergi. Dette kunne ikke være natt som andre netter. Jesutens 12 venner vandret heden, og keiser Julius Caesar hadde ikke noe annet valg enn å dømme Jesuten og de 3 vise menn til en langsom, pinefull død. Mørket var uendelig dypt, likså tyst var stillheten. Floden og elvene stanset i sine løp, og vinden rørte seg ikke. Til og med ospebladene skalv ikke. Det var som naturen visste at det var galt å korsfeste Jesuten. Og den dagen det skjedde, ville selv Ester be om avlat. En sterk anger kom over henne, for hun visste at det hun nå hadde gjort antageligvis ville forandre historiens løp. Ydmykt fuktet hun Jesutens lepper og spurte, «Kjære bror, hvordan kunne du da la dette skje?» Jesuten svarte, «Noen har forrådt meg, men jeg vet ikke hvem.» Ester ble lettet, og hun spurte videre, «Er det noe jeg kan gjøre for deg, bror? Har du et siste ønske?» Jesuten anstrengte seg da han svarte, «Hvis det virkelig finnes engler der oppe, Ester, så har jeg bare ett ønske, og det er å se dem gjøre strikkhopp.» Mine damer og herrer, som den ultimate juleunderholdning vil nå englen Gabriel gjøre et strikkhopp!